Kvinners EM 2022 lag guide nummer 4, Norge. De seksdobbelte finalistene er ikke blant favorittene denne gangen, men Ada Hegerbergs tilbakekomst gjør dem til mørke hester av Christina Paulos Syversen og Helge Johan Pettersen. Kalle Klevia kunne kanskje blitt kalt fotballromantiker av folk på utsiden, sier landslagstreneren. Martin Sjøgren sier, og jeg må innrømme at jeg er tiltrukket av den angripende delen av spillet. Min filosofi er, hvis du må kategorisere den, en angripende.